Herhalde bahsediyor pasla. Sınav kamis kramere. Da kamere. Push. Egen test kramen sem de funkar. Blir litt av det. Kom dere vart du da. Oh, open it up. Ja, jeg skal bare vise dere dette. Husk å abonner på kanalen min. Nå er ikke vi så lenge igjen til 1000. Og jeg er snart bursdag. Please subscribe. Eller abonner. Ja. Please abonner på kanalen min. Peace.